Hei på dere. I dag tenkte jeg at jeg skulle lage et Valentine's Day-kort. Det nærmer seg jo både morsdag og Valentine's Day. Så jeg tenkte at da kjører vi på med et Valentine's Day-kort. Dette kan lett gjøres om til et morsdagskort også da. Jeg skal bruke disse fra Papirdesign fra serien Lille Gull. Og mer detaljer om hvilke ark det er, det kommer i blogginnlegget. Jeg skal også bruke de to die-settene og stempelsettet der fra Studio Light. Og så skal jeg bruke hotfoil-maskinen. Og da har vi fått inn noen nye med noen små hjerter. Og så har vi fått inn den som er en hel plate, som man også kan foliere liksom, negativen til for eksempel hjertene eller andre ting. Da. Så da setter vi bare i gang. Her har jeg tatt fram maskinen, eller hotfoil-maskinen, og kuttet til mønsterarket som jeg skal ha folien på, til å passe den størrelsen som hjertene er, da, eller den plata er. Så for at jeg skal få det rett, så fester jeg en teip på baksiden av den hotfoil-plata. Og så legger jeg da mønsterarket med den siden som jeg skal ha folien på ned mot selve plata. Så når jeg har fått plassert den, så fester jeg teipen. Her er maskinen ferdig oppvarmet. Og det jeg gjør nå, det er å legge den platen ned på den varme overflaten og trykke på knappen som heter timer. Da skal den få blinke seg ferdig, og når den lyser stabilt, så skal jeg legge på folien. Det som er viktig å huske på er at folien skal ligge med den blanke siden ned mot plata. Når jeg har gjort det, så legger jeg på disse platene, og så skal den kjøres gjennom Big Shot-en min. Her må man bruke en manuell sansemaskin, og ikke en elektrisk. Her har jeg basen av kortet klart. Den måler 6 inch høy, og så er den 9,5 lang. Og så er den preget på 4¾. Så bruker jeg et pregeverktøy for å gjøre bretten skarp. Jeg har gått ned en kvart per panel, så den hvite kontrastfargen er 4,5 ganger 5¾, mens mønsterarket er 4¼ ganger 5,5. Her har jeg stanset ut alle delene jeg skal bruke, og det er fra de to settene Filled with Love fra Studio Light. Hjertet som følger med i denne settet, det skal jeg ha på fronten av kortet, for det blir en sånn lomme på en måte, altså jeg skal bruke det som en lomme da. Da var jeg klar med hjertet til å lime det på panelet. Legg merke til at jeg har ikke limt panelet på basen enda.
Og det fordi at jeg skal lage noen hull i hjertet og sånn etterpå, og trekke et bånd gjennom som jeg tenkte jeg skulle ha på, eller å skjule da, så ikke det syns. Beklager at jeg lener meg litt foran kamera, men det var for å line opp hjertet her. Teksten her har jeg stanset to ganger, og det er fordi at jeg ønsker at det på en måte skal poppe litt mer, at den skal være litt mer tydelig på fronten. Og det blir når du limer sammen flere oppå hverandre, da, for da stikker den litt høyere opp, og vi synes liksom poppe litt mer. Man kan gjøre det både tre og fire ganger også, for å få enda kraftigere effekt, men jeg følte at det holdt med to oppå hverandre her. Det hvite panelet hjertet her, det har jeg lagd ved at jeg har tegnet på innsiden av Dyson. Altså jeg har lagt Dyson på det hvite papiret og tegnet på innsiden. Og så har jeg klippt litt innenfor det igjen også. Og da får man et passe størrelse på panelet. Da har jeg klart å lage hull, og da bruker jeg crocodilen min til å lage to hull i hjertet, og da lager jeg det helt gjennom det panelet da. Da har jeg funnet fram et bånd som jeg trer igjennom helt på baksiden. Og så passer jeg på at det ligger helt flatt på baksiden av panelet der. Da blir det ikke klumpet når jeg skal lime det på etterpå.
Da har jeg bestemt meg for å gjøre det samme med de blomstene her som jeg gjorde med den teksten Love. Så at jeg skal lime sammen de tre som jeg har stanset ut av selve rosa her. Da gjør jeg det på akkurat samme måte og bare limer de oppover hverandre, men den gangen tre da, for at det skal komme enda litt mer fram. Da er jeg klar for å lime på panelet på basen. Da bruker jeg både dobbeltsideteip og flytende. Det er bare for at jeg synes egentlig at jeg foretrekker det egentlig. Det gir meg litt grann justeringsrom, også samtidig som det fester seg fort da. Selv om det limet her tørker fort i utgangspunktet, så liker jeg bare den kombinasjonen. Da gjenstår de siste detaljene. Jeg har stanset ut fire sirkler med de som følger med i det samme settet. Jeg har stemplet med sort, og jeg har embosset den kremhvite. Det jeg har stemplet med er fra det settet her, som også er i den samme serien Filled with Love. Så legger jeg de i den lomma på fronten, så blir det en form for en overraskelse der da.
da har jeg også bestemt meg for at jeg skal ha denne her inni. Her er det jo en base med to lommer til to små kort. Og det er litt fordi jeg tenkte at hvis man for eksempel ønsker å skrive en liten personlig hilsen, da, så passer de oppi der. Og så er det ikke sånn kjempesynlig hvis det er noen som skulle ville se på kortet eller sånn. Her har jeg gjort det samme med de panelene som med hjertet i stad. Jeg har lagt, for det følger ikke med liksom panel til egentlig den delen der i die-settet. Så jeg har lagt die-en oppå mønsterarket og tegnet og klippet rundt. Og det er en veldig fin måte å få til et panel da, hvis man ønsker det. Da er kortet straks ferdig, og som vanlig så kan ikke jeg lage et kort uten at det er noe form for bling på. Så da er det siste finish nå med å få på både noen perler og noen krystaller. Da var kortet helt ferdig. Håper dere har likt det og kan ta litt inspirasjon ut av det. Jeg legger en del detaljer i blogginnlegget, som hvis det er noe dere lurer på, så kan dere bare se der. Så håper jeg dere får en fin helg, og at dere koser dere med skreppinga. Ha det bra!